Hei sammen, folkens. Hjertelig velkommen tilbake til min kanal, og velkommen til mer Among Us content. I dag spiller vi Among Us sammen her med kule YouTubere, og det er mye morsomt. Men i dag er det en liten twist. Kort fortalt, det er gjemsel i Among Us. En neiter, resten gjemmer seg, og skal gjøre tasksa, og forhåpentligvis vinne. Håper dere liker videoen. Koser dere masse. Ok, la oss sette i gang. Hvem er det? Det er Jaboy! Tell ned til 10! Fra 10, 9, 8, 7, 6, 7, 8, 9, 10, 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 10. Han kommer sikkert opp, pass. Jeg tør ikke å ta den dogladen der, jeg. Nei, den er veldig en, du. Si hvor han er, i stedet for å bare skrike. Jeg lever, slipp meg inn. Dude, jeg lever. Hvilken vei er dere på vei? Hvem er det som var igjen? Det var Pelle, ikke sant? Ja, men dere må kommunisere hvor han er! Electrical! Der var hvordan det var! Hvor er han på vei? Han er på vei mot Koms. Okay. Oh, hei, der er vi igjen. Halla, mann! Ja, det her kan vi. Ja, vi trives i O2, vi, er vi ikke det? Det her er ikke O2, tror jeg, men det er vel spesielt. Ja, men det skal du ikke si, da. Åja. Oh my god. Hvor var den, sa du? Jeg er rett over meg. Hva hørte du den sa, Randulle? Hvor var den? Hvor var den? Han er, sist jeg hørte, så var det Electrical. Ok. Ja, Pelle gikk, jeg vil ikke si så mye, men han gikk kanskje rett forbi meg akkurat. Åh, du er i live? Ja, jeg er i live. Hvor var den da, Dennis? Jeg vil ikke si det, for da finner jeg. Nei! Han er rett utenfor. Han er i dropshipet, Han er inne i dropshipet nå, Nei, ha! Hvordan? Hvordan skal vi fikse det her? Kan noen gjøre en jævla bjerke? Ja, jeg prøver! Får fast i en dør. Pelle, der ble lilla han sånn da. Pelle! Ikke gidd å vinne på det her da. Ta han. Nei! Nice. Jeg drepte han da, men jeg rakk ikke. Jeg har en task her. Jeg har ikke gjort tasken min. Ok, der er Dennis! Jeg har gjort alle tasks, jeg er fremdeles i livet. Har du noe siste ord, Dennis? Jeg har en igjen. Han mistet deg. Løp, Dennis! Løp! Nei! Randulle, din kukk! En av dere må leve! Ok. Jeg har så lite vision. Ta tasks av deres. Jeg tar og duker Pelle. Det gjør du ikke, det. Det gjør vel, jeg har duket deg nå. Er det bare Dennis som må tasks igjen? Ja, ja. Åh, boys, det her er lame. Ta og møte meg for duell i midten. Skal vi ta den da? Er du med på den, Daniel? Ja, jeg er med. Jeg er her. Ok, gå til midten da. Du finner meg ved lavaen, bro. Ja, ved lavaen. Jeg står på superrett ved lavaen. Ingen som tør å møte meg, eller? Nei! Ok, nå må jeg hente deg. Ok, er vi klare til å vinne, gutta? Ja! Vinn! Ja da! Nice. Åh, hvor er det med? Nei, det er kattekryp. Hvem er det? Kattekryp er. Oi! Telle. Telle. 5, 4, 5, 3, 10, 6, 2, 1, nå! Og det her er risket å gjøre for deg. Å nei. Kan du si hvem som kommer, Sander? Ja, men jeg leter etter... Ok, greit. Dennis, kan vi holde oss sammen? Da er vi good, da er vi good. Ja. Jeg så Elias skrende seg, han har... Jeg hører ingenting av alt. Oh, Jesus! Hvor? Kom her. Dennis, da har du reddet alle. Alle. Jeg fikk panikk. Nei, det er livsfarlig å gå opp der. Oi, nå snakker vi litt i kortet her. Jeg overrører deg. Hvor er gutta? Jeg kan ikke si det. Ja, det er jo godt på egne. Jeg gjør det på flagget. Burde Guri, vi går sammen vår vei, og så får vi bare håpe at det er... NEI! Åh, jeg kan ta den nå! Han har kolda! Ta den! Ja, den er tatt, den er tatt. Åh, nice. Løp! Ok, Dennis, kom her. Da har du brukt reaktoren din, Katrin. Jeg har den, jeg vet det. Det er lov å ta ett minutt stillhet, altså hvis...
triste. Nei! Du var så langt unna! Jeg var ikke det. Hvor uenig Henning var i det. Ok. Det er Ola, ja. Ok, han er i lab. Jeg burde kanskje ikke sagt det. Åh! Oh, oh! Yes. Jeg har en task igjen, boys. Jeg har en task igjen. Jeg mangler et par, men nå har jeg faktisk gjort det. Nei. Hæ? Ah! Ah! Elias! Er Elias død? Ja. Jeg er ferdig! Jeg er ferdig! Han tar meg! Ja! Ah! Juka igjen? Juka igjen? Wow! Nei! Jeg lekte med illen. Jeg burde ikke gjort det. Ja, dette er, går ikke min vei, ass. Jeg er en task igjen. Dennis, er du og jeg de eneste i livet nå? Jeg tror det. Jeg har ja, gjør tasken drit i det lyset. Han står der og camper. 100%. Nei! Nei, Dennis! Du må ikke lyse for å vinne. Å, ja! Må... Hva? Nei! Halla, mann! Hvordan går det, alle sammen? Vi chiller, mann! Så flott, mann! Mann, vi leker hide and seek, mann! Mann! Mann, det er gøy, mann! Fy faen, mann! Hvor man, ut hvor jeg er? Helt greit. Jeg har ikke lyst til å snakke om det nå. Ja, yes, boy! Hva da? Nei. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Så du det så kjapt? Pelle igjen? Pelle, stå stille da, hvis det er deg! Jeg sa jo jeg telte for 10, jo. Pelle! Pelle! Pelle, hva faen? Skal du telle, Pelle? Shit. Hvor er han? Han er i lab! Han er i lab! Han er i lab! Jesus! Den decibelen der, den har ryket for lenge siden. Elias, ikke gå der! Elias, løp! Jeg var glede for sabbingening! Skulle Henning igjen, han har dømt resten. Jeg vet ikke hvor du var. Fuck! Han får den hengen på. Men han er ikke medbay, i hvert fall. Jeg tror det er kikk av der. Rest in peace, Henning. Ah, fy fader, Pelle. Det var du nærme, ass. Ja, jeg vet det. Hva, Henning? Hva, Rob? Hva er dere da? Skal vi gå sammen, eller? Jeg har en task igjen. Hvordan går det inn på laboratory? Jeg har en task igjen. Ja, jeg er ferdig. Som du. Henning er i livet. Oi, det er en... Hvem er det som skottes av? Den der er skummel nå, ass. Da har jeg gjort ferdig oppgavene min, tror jeg. Jeg er også ferdig. Jeg har to små oppgaver. Jeg jager Pelle, ikke får du på dette. Vi må ta det her! Nei, Pelle! Nå kommer han. Nå kommer han. Dere må gjemme dere. Dere må gjemme dere. Hva gjør du, Henning? Vi kan vinne. Hvis vi bare... Ta høresiden. Kristoffer, hvis du tar det nå, så klarer dere det. Kom igjen. Kom igjen. Markus, løp! Jeg er ferdig da, så det har ikke noe så mye å si for meg. Ja, gjem deg, Markus. Gjem deg. Jeg skal gjemme meg som bare det. Hæ? Hvem som ikke har gjort oppgaven sin, var det delen sin hjem? Nei, jeg har gjort. Jeg er død. Ja, jeg har en liten oppgave. Er det bra hjemmested for meg? Fikk hjemmested. Hopp! Ja, ok. Nei, ikke si det da, det vet jeg noe om det. Ah, ok, ok da, ok da. Ikke hopp. Ikke hopp. Fordi hvis du hopper, så skjer det ingenting. Da er det, er det veldig dumt hjemmested, for nå skjønte jeg hvor det var selv, og jeg har ikke sett det. Sitt. Ok, da må jeg finne nytte da. Hvem tror jeg? Henning og Markus. Ja, det er bra. Og det er bra, Markus. Det er ganske bra, det er ganske bra. Hvis du gjemmer deg bitt litt mer til venstre, så prøver du... Der ja, opp da. Er det... Ja da! Yes! Det var flett. Tusen hjertelig for at du så på. Husk å like, husk å trykke på abonner, og... Ciao. High five.